Emil, vi har trent og trent i 4 måneder nå uten å spille kamp. Endelig så fikk vi spille en treningskamp igjen. Hvordan var det å spille en ordentlig kamp? Ja, det var veldig gøy. Det er ekstremt lenge siden sist vi har spillet kamp, og vi har bare sett frem til det her. Ja. 3-0 mot Røyfoss, hvordan vil du oppsummere kampen her? Jeg synes vi spilte en fin kamp. Hadde veldig mange fine angrep. Kunne selvfølgelig skåret mer, men det kommer. Og for det ene er at du kunne jo skåret flere. Vi tar det i kronologisk rekkefølge. I første gang så er det jo et skudd der skjær inn fra høyre og legger med venstre opp i tverleggen. Hvor nært var det egentlig? Ja, det var ekstremt nært. Jeg tror jeg har skåret. Jeg var sikker på at jeg skåret. Jeg var klar til å bare klare å feire, rett og slett. Men du fikk grunn til å feire. Mange har jo egentlig ventet på at det forløsende at du skal få assist. Mange assist og skåre mål, og i dag satt den virkelig. Ja, det var et ekstremt fint innlegg av Dino. Og så bare sprang jeg rett mot ballen og ja, hadde han i mål. Også på hodet da? Ja. Rett før vi gikk på her så kalte jeg for et Drogba-mål. Det er store ord? Ja, det er store ord, men det var ganske like headingen til Drogba. Og for deg, hvordan vurderer du din egen prestasjon? Du hadde jo en del driblinger, en liten frekk tunnel på slutten blant annet, og scoring og flere sånn, som kunne blitt da sist ut da. Jeg synes jeg spilte en ganske grei kamp. Ble ganske sliten ut mot slutt, men selvfølgelig formen kommer snart.